Vi skal ta for oss noe som heter for tales setning. Denne Tale var en av de tidlige greske matematikerne. Han levde rundt 600 år før Kristus og var en av de som tidlig startet med bevis, ikke bare i Hellas, men overhodet. Og han lagde da en setning som vi har skrevet opp her. Det står at det geometriske sted for en rett vinkels toppunkt hvis B-en går gjennom to gitte punkter A og B, ligger på halvsirkelen med AB som diameter. Det var mye gresk på en gang, og vi kan prøve å tyde hva i all verden står det her egentlig. Det geometriske sted, det betyr punkter som har en felles egenskap. Og det som er den felles egenskapen her, det er at hvis vinkelbena til denne vinkelen går gjennom A og B, og denne vinkelen skal være 90 grader, altså det står rett vinkel, den skal være 90 grader, da betyr det noe sånt nå. Vi har A her, og vi har B her borte. Og så skal vi da tenke oss at vi skal ha en, der har vi toppunktet, og det er en rett vinkels toppunkt. Så hvis da vinkelbena går gjennom de to gitte punktene A og B, og den vinkelen skal være 90 grader, så sier da den setningen til Tale at da må dette punktet her ligge på en halvsirkel, slått omkring midt imellom A og B her. Og sånt. Og hvis da vi tar andre punkter, hvilken som helst punkt på den halvsirkelen, for eksempel her, ja, så blir det 90 grader når vi tegner den vinkelbena gjennom A og B. Så alle de punktene som vi velger her, med vinkelben som går gjennom A og B, da vil det bli 90 grader. Og det kan vi bevise ved å tegne litt større og finere her, skal vi se. Ja, her har jeg prøvd å tegne denne halvsirkelen som går gjennom A og B, har A og B som diameter. Og så plukker vi ut et tilfeldig punkt her oppe. Jeg kan kalle det for C. Og så tegner vi da at C er et toppunkt, og vinkelbena går gjennom A og B. Og nå skal vi da bevise at det ble 90 grader her oppe. Og da kan vi trekke denne linjen fra M til C. Og da er det slik at nå vil jo AM være radien i denne halvsirkelen, og den kan vi kalle R. Og MC er også radien i denne halvsirkelen. Kan vi kalle den for R. Og da vil altså AMC, denne trekanten AMC, det er en likebent trekant, fordi de to sidene her er lik R. Så vi kan skrive at trekant AMC er likebent. To sider er radiet. Men da vil det si at vinklene ved grunnlinjen her og her er like store. Og det er liksom en setning vi går ut ifra at vi kan ifra før. Så vi kan si at vinklene ved grunnlinjen er like store. Og da kaller vi de to for U da. Si at vi har vinkel U her, og vi har U her. Så det er liksom det ene, at vi har fått etablert at de to vinklene der er like store, og kaller de for U da. Og så ser vi da på trekanten MBC. Trekant
M, B, C. Og det er den trekanten her. M, B, C. Og den er også likebent. Og årsaken til det, det er akkurat det samme som i sted. Vi har at MC, det er radien i denne halvsirkelen, og det er også denne MB. Så begge to kan vi kalle for R. Men da må jo vinklene ved grunnlinja, man tegner med rødt her nå, de to vinklene her, må være like store. Kaller vi vinklen der og der for V. Og det er altså samme årsak som her, at vinklen ved grunnlinja er like store, men nå denne gangen V. Og så ser vi da på hele trekant ABC. Og vinklene i denne trekant ABC er 180 grader til sammen. Så vi kan skrive at vinklene i trekant ABC er til sammen 180 grader. Så hvis vi legger sammen vinkel A og B og C, så skal vi få 180 grader. Men denne vinkel A, den er jo U. Og vinkel B, den er V. Og vinkel C, den må være U pluss V. Så her har jeg lagt sammen vinkel A, vinkel B og vinkel C. Og da får vi 180 grader. Da står det her at vi, når vi løser opp parentesen, så får vi en U herfra og en U herfra. Det blir to U-er pluss, og så får vi V ifra den og V ifra den. Og V pluss V, det blir to V. Det er 180 grader. Og så deler vi denne ligningen på to, og da får vi at vinkel U og vinkel V til sammen blir 90 grader. Så da vet vi at den vinkelen her oppe, vinkel C, er 180 grader. Så vi kan skrive at vinkel C er lik 90 grader. Så da har vi i hvert fall bevist at hvis toppunktet ligger på denne halvsirkelen, da vil vinkelen, vinkel C, hvor vinkelbena går gjennom A og B, den vinkelen vil alltid bli 90 grader. Og det er liksom da den ene delen av beviset. Men det vi ikke har bevist, det er hva med punkter som ligger innenfor her, og hva med punkter som ligger utenfor denne halvsirkelen. Det kan jo tenkes at noen punkter utenfor eller noen punkter innenfor også har den egenskapen at da blir vinkelen 90 grader, selv om bena går gjennom A og B. Men vi skal se en setning litt senere i kapitlet, som da viser at hvis vi ligger innenfor her, så blir det større enn 90 grader, og ligger toppunktet utenfor, så blir det mindre enn 90 grader. Så vi tar ikke noe mer enn denne delen av beviset, at ok, ligger toppunktet på halvsirkelen, så får vi nøyaktig 90 grader her sånn. Og vi kan jo prøve å ta et eksempel på bruk av denne tales setning. Og da kan vi si at vi skal konstruere en trekant ABC. Ja, ABC. Slik at AB, den skal være 12 cm, og så skal da vinkel C være 90 grader.
Og C, punktet C, ligger 4,2 centimeter fra AB. Det er oppgaven. Så setter vi løsning. Og det er ofte flere løsninger i slike geometristykker, og vi kan se på hvordan vi kan gjøre dette her. Det går an å begynne med AB 12 cm. Og vi sier at vi liksom har avsatt 12 cm på AB her. Og så vet vi at C skal ligge 4,2 cm fra den linja. Og det er det geometriske sted for de punkter som ligger i en gitt avstand fra en gitt linje. Og da kan vi konstruere en sånn 90 grader oppover her. 90 grader oppover her. Og så avsetter vi 4,2 cm. 4,2 cm opp sånn, og 4,2 cm opp sånn. Så måtte vi passe på at det var 90 grader her. Og nå når vi har gjort det, så prikker vi den parallellen. Så vi vet at punktet C må ligge et eller annet sted på den parallellen. Og så vet vi også, utifra Thales setning, at dette punktet C må ligge et eller annet sted på den halvsirkelen omkring M, hvor M da er midt mellom A og B. Og jeg sa jo da 12 cm, så det blir sånn cirka her. Så her har vi da denne halvsirkelen. Og hvis et punkt skal ligge både på den parallellen og på denne halvsirkelen, ja, da blir det der og der. Så vi får liksom to løsninger. Og da kan vi jo kanskje tegne opp den ene. Den som ser slik ut. Og det blir altså egentlig to løsninger her. Både her borte og her borte. Men jeg tegner da bare den ene. Og dette er punktet C. Og dette var da liksom én måte å konstruere den trekanten på. Det er mulig at det finnes noen andre smarte måter. Men dette var i alle fall en av de. Her vil det være veldig interessant da, å utvide oppgaven litt. Hvis vi nedfeller den normalen her og kaller det fotpunktet av normalen for det, da vet vi altså at høyden her fra C til D er 4,2 cm. Og så er det jo da et spørsmål, kunne vi finne lengden fra A til C, eller siden AC, og kunne vi finne siden BC? Og jeg skal bare antyde hvordan det kan gjøres. Vi kunne kalle den lengden fra D til B for X, den lille stubben der. Og da er det formlike trekanter som vil løse det problemet her. Det er nemlig slik at den vinkelen der, vinkel A, og den lille vinkelen her oppe, de to vinklene er like store. Og så har vi da en 90 grader her og her, slik at den trekanten ADC og CDB, altså den rettvinkla trekanten til venstre her, den store rettvinkla trekanten til venstre, og den til høyre, de er formlike. Og ved å utnytte formlikheten, så kan man da finne x-en. Og har man først x-en og den høyden her, så kan man finne den ved hjelp av Pythagoras, altså b til c. Og har man også bc, så kan man finne lengden fra A til C, altså den siden her i trekanten. Så det er en oppgave man bør dra gjennom, og forsøke å bruke formlike trekanter, slik at man altså finner de to andre sidene i trekanten. Ikke bare den på 12 cm, men også de to andre.